Ja, god morgen. Alltid vi får börja. Og evnet som jeg har finnet til spørningen til dette, hvor utvalgte god ser et folk? Og ta trykk vi av et særlig også om tjåna Israel. Og spørningen, hvor utvalgte god ser folket Israel? Og det har fått la Sverige at du spørningen, ta trykk vi av vi får ikke for en dag har vi kommet hjem, og vi møter Gode, og vi kunne spørre han, God, hvor gjør det du hatt det? Du er ønskene av å kjenne sinne Guds, utan God selv. Men vi kunne hitte jo i Bibelene, som vi ikke gjør i morgen, og vite om vi ikke kunne få at sinter av ljøse iver spørningen om hvor God gjør det hette. Og hvis vi fyrer til dere hette at God sender, og han hikker ned av hjørnet, globusen, og God veler seg dette lytla følge her Israel. Og han gjør en sottmål av teg, og han utveler teg at være sutt folk. Og så også hvert utvalgte han deg til. Det så at God yngste at einans hese og fa og folkene skulle være teg som skulle være frelst, teg som skulle høre honom til, og som en dag skulle komme hjem til han, og alle andre var vrega i. Var det som God gjør det, da han utvalgte Israel? Nei, det trykker vi ikke. Så hadde vi ikke sittet her i morgen. Vi som sitter her, vi mer vidant i ånden gjøt her, eller fra Israel, men vi halter at vi i eisende parster av Guds atlan, og vi hører gode til, og vi enda så gjør frem mot å komme hjem til hans herre. Og eisende grunn til at jeg trykker vi er god, ikke eneste yngste av frelse Israel, tog at vi leser begge i Gamle Testamentet, og i Nye Testamentet heter at Gud gjør på om at alle endar gjerne skulle vende vi til Gud. Det leser vi flere steder og gjør noen årgods. Så hvert utvalgte Gud Israel til? Jo, jeg tror vi er Gud utvalgte Israel til en særlig oppgave. Og vi synes ikke at ta og Gud kattler Abraham atter feiren at tjående Israel, så sier Gud kan man si, i første sammenheng at Abraham, du skal være til sikning for alle atter gjørerne. Så enda malet vi at kattla Abraham var eisne at han skulle fra vujere og være en sikning til Atlanheimen. Da vi tok seg om tjåen av Israel, så det en ekkelig lydel tjå for folk. Og da vi tok seg om at enda mal gods var at fullføre frelseverk så utgjøk noen tjåen av Israel, så hei God ikke bruk for så nekken folk. Han hei da enda ikke en gang bruk for alle tjåen i Israel. Så vi leser Rombraun hetta at han sier en av setningen, ikke alt Israel Israel. Og han avmarskar atter Israels folk til at de som i et sanna Israel de som har trygg Abrahams, som et neggminnetal enn alt Israel. De jo Guds egen, et sanna Israel. Så hvert utvalgte God Israels folk til atter? Jo, det har vært til at han skulle fullføre sina frelse og atlan og gjøk noen folke Israel. Frelsen kommer fra jøden. Og da har vi tog seg om alt det som åkken karst og i to kristne trunnene, så kommer det alt fra jøden. Alt fra Israel. En den bogen som vi kom sammen om i morgen, Bibelen, hon öll skriva av jøden.
Da vi togsa om profetaner, det var alle jøtar, eller Israel. Tabernakle, temple, det hørte teimen til. Da vi togsa om Messias, han som skulle komme, han som ødel lyftene var knyttet, han var jøt. Og Jesus Kristus, frelser i okkara, han som vi lytta, han var jøt. Jeg vet ikke om vi så ofte hoksa om det. Og tar vi hoksa om himmelen, det som ligger for framman, så hoksa vi om hitt himmelska Jerusalem. Og det blir vi. Og pastorstegarens, de er oppkattlet etter 12-18 Israels, eller Jakobs. Og etter 12 apostlene. Og apostlene var i alle jøter. Og vi gnæsne også om samkomna, som ble stående i Jerusalem. Hun ble stående ødel av jøten. Det var alle jøter, alle første tryggvande var jøter. Men det får ut og kunngjøre bådskapen for ødelen heimen. Og i det er det tryggvande om Atlan heim. Vi leser i 1. Mosebok kapitel 12 at Gud kallar Abraham, og han sier, Herren sier vi Abraham, fær ur landet tøynon, fra skiltfølge tøynon, og fra huset færtøyns, til landet som jeg skal vise til. Jeg skal gjøre til størst folk, jeg skal sikna til, og gjøre navn til størst, og du skal være til sikning. Jeg skal sikna til og sikna til, og tann ut her bannar, honom skal jeg banna. Og ut her skulle atlar atter av hjørne være siknager. Og kapitel 16, vi leser flere finner i Bibelen, at Gud enderteker sottmåla søgn vi Abraham, og så gjør vi Isak og Jakob og så videre. Og i kapitel 16 leser vi et vers 6, sier han, «Min sottmåla gjør jeg mittel med og te, og jeg kom tutt etter te, mann etter mann. Jeg vil han sottmåla, at jeg skal være god tøyn, og god avkom tøyns etter te. Og jeg gjevet her og avkom tøynon etter te landet og til borstøy som fremmandur, alt kanas land, til evige okn, og jeg skal være god herre. Så han sier god vi Abraham, «Tu skal eisne halda sottmåla moen, tu og avkom tøyt etter te, mann etter mann.» Så i kapitel 12, ta leser vi om at God kallar Abraham. Og kapitlene, hvis det også om kapitlene er en første Mosebok kapitel, ta så jeg vidt at God virker til Atlan heimen. God skaper Atlan heimen, og God virker vi Atlan heimen, og vi kjenner søvnene om Noah, her i Atlan heimeren vrekar og God sender en flow som dekker Atlan heimen, og så kjenner vi æra søver, til dem søvn om Babylon, og at det her at alle heimeren stender god imot, og god blandar tungomalen i alle heimenen, og tar god teke sammen om, tar første kapitlene i Bibelen, så nevner han at her i kapitel 6 og vers 5, lukket som drev sammen om alt det som henter Aaron Abraham, at Gud sier at Gud sa at ønskabrunne menneskene var store av hjørne, og at hjertens hoksan og troen tar var ikke annet enn illt atlan dagen. Da engra i Herren at han er gjørst menneskene av hjørne. Så Aaron Abraham sier at han hykker det hjørne, og det som han konkluderer er at heimeren er spilter. Og til at han har at Gud fer etter Abraham. Man kan spørre hva skal Gud gjøre nå? Skal han fra døme heimen en av træet? Han døpte han vatten i en av fyr. Skal han fra døme han vi eld i en ærefyr? Eller hva skal Gud gjøre? Men Gud gjør dette ene at han fyr etter en person i Abraham. Han sier vi Abraham, kom to ut ur øtlensen roleikene. Kom to vi mer. Kom en av troarlei vi mer. Og i djøkken til skal jeg virke, og to skal være en sikning til Atlan heimen. Og det er så ikke av deisene i
til jødiske trunne i gamle testamentet, at det nek opptidget av oss ned at gjøre skillene mellom Israelsfolk, at de skulle skilja seg bort fra heimen, og at Gud skal slippe at virke og gjøre noen til. Men Gud, han utvelger seg et folk, og til nægge året at Gud utvelger nøker og ikke ånder, nægge som kanskje ikke smakker oss vel i munnen. Og kan lyse det vi at hvis nu fyrstillukten at vi der vil borster og ferast, eller vi er borster man kommer hjem, vi der er trøybad, og til vanlig man kjøper også til bøttene. Det mest naturlige vil det være at man sier at man kommer hjem, at jeg kjøper trutjar bompakker, og de får alt hver sin bompakka, og fer inn i kammer, og alt er glede. Himmelen er at jeg kan kjøpe en bompakka, og gjøre en av bøttene som kommer. Her er en bompakke. Men så sier vi han at deil hendan bompakkan vi hinner sysken i tja der. Og det kan gjøre komplikasjoner og strøy og så videre, men det var det som Gud valgte. Gud kom vi en bompakka, han gav han til Abraham, og han sier, fer to og deil hendan bompakkan vi alene. Hvor utvalgte Gud akkurat jødene, eller Israel, hva hadde de fram om noen annan, og Sverige i Bibelen som vi vet i alle stand, at de hadde ikke fram om noen annan. Da Gud kallet de hadde de ikke engang et land, de hadde engang her, de hadde ikke gjaldøyre, de hadde ikke. Og da vi leser Jøkken Søvna, så var det et åløy og traksfolk. De hadde ikke, men Gud utvalgte dette folket som ikke var. Og det er det som vi sier i Jøkken Årgods, er at Gud atter og atter, han damer at hega det som ikke er, og gjør det til noe, bruker det til noe størst. Og det gjør han eisen dette folket her. Det var ikke noe særlig, men han gjør det til noe særlig. Og hvis vi gransker søvna, og hvis vi hittar rundt om London, til ikke en land som er så avverst og undrunnersamt å lese om som Israels folk, eisen til det og det, alt det er et under, alt som det er. Det er ikke til at det var noe særlig, men Gud har gjort det til noe særlig. Og så kan vi spørre, har det etnast det som Gud atleier? Sier vi Abraham, du skal være en sikning til Atlan heimen. Har det etnast at deilen den bompakkan ut til andre folk. Jeremia sier i kapittel 2, vers 1, at man neka hetninga folk skifta godar. Og han sier det som om at det gjør folk ikke. Folk skifter ikke godar. Men da vi tok om heimen der, det mennesker som har skift godar. Ja, det er millioner og atre millioner av mennesker om Atlan heim som har skift god. De har skift god til kvann god. Jo, de har valgt at trykva av god Abrahams. Hva er det navn? God okkara, som vi trykva her da. Vi trykva av god Abraham, Isak og Jakobs. Det er såleis han er yngst eller det kattla, og så er som han for å være kattla om atlar over. Tar vi tås om at god utvelger, så kommer vi inn og hentan torrføra spørningen, som vi damer ikke så vel, at god utvelger. Vi damer best tar vi selv vi har større tingene, og vi kom inn og hadde evne om hvordan skulle vi samme ene hette at god utvelger, og at menneskene samståndes har en fruan vilja. Og da kommer vi inn av det evne som eisende sindre oppe i tøyene, som har vært oppsøkt noen 100-vis av åren. Folk spør, du en kalvinist, eller fylgjer du Arminien? Og Calvin, som levde i 1500-tallet, han sa mer på tingene så som om at det var god som styrte søvn. Det er han som styrer ødlån. Det er han som utvelger oss, det er han som frelser oss. Vi megner ikke i oss selv. Det er han som verveider oss. Han ordner alt. Og
Armenien sier nei, det kan ikke passe, det kan ikke være såleis. Og han viser av hin menneskeligheten at nei, menneskene hever en frian vilja, de for å velge mellom godt og ilt, de for å velge god eller avrega god. Og hadde det vært et strøy, ikke bare fra 1500-1600-tallet opp etter, men vi kunne fra nekk langer etter tøyene, helt etter til Augustin, som levde i 300-tallet, og han struttes ved en mann som het Pelagius, som levde i sin settene, eisen her, enda av 300, om akkurat det som spurningene. Augustin, han heier en tryggvande mamma, men han valgte ikke at leve et kristet liv. Om vi leser om hans ungdomsliv, så levde han et sintot heieliv, bei vi konefølge drøkkerøy og så videre. Og da han kom til omvendelse, var han man kan si, en eimjøge med, og han gav godene ærene for alt. Han sier, alt som jeg har, kommer fra god. Jeg kan ikke gjøre gode næga som helst, hver som jeg har trygg, eller næga som helst, og han først har finnes det fra god. Men Pelagius, som var sin settende, sier, nei, det kan ikke helt passe. Pelagius, han var en vellærter med, han har sterska bakgrunn, han var teologer, han var munker, og brukte tøysen av god i alt sitt liv. Og han sier, nei, ta i god til dem sier at i heilaver, tid skulle være heile, så gjør dere på å gjøre det, tog at vi mekna at være heile. Og da han gjør dere på om at livet såleis og gjøre det, så det tog at vi mekna at gjøre det. Og hadde det vært så en strøy etter frem alle veien, og det torrført av skilja. Det god som styrer hemsøvn i ødelen som henter, eller det vidt mennesker i akkurat fria vilja som styrer hemsøvn. Og anker spyr ganske mer, jeg snakker du, du kalvinist, eller fylgjer du Armenien, hva så er hettel to til. Og hvis jeg skal si det for meg, så vil jeg enda ta en søve som en fortalte, som har just samme mening som jeg. Ta mauren en maur som virker inn i samkommet, og han forteller om en mann som kom inn i samkommet og var her i Trojamaner og Sjart. Så sier han via en for at han har møtt. Han sier, nå har vi lyst etter der Trojamaner. Og om du tar i høyre tale, så sier han kalvinist. Til han sier det og det og det. Men så gikk han etter det, så hørte jeg at tale. Så sier han, han kan ikke være kalvinist. Han sier hatt og hatt. Han må ha fyllt i Armenien. Jeg pura forvirrer. Så sier han, hva du? Du kalvinist eller fyllt i Armenien? Og hvis det mer svarer at ja, det som du sier, at du har spæge, det at jeg som du sier, det bæge. Så vi suttja bæge tingene og i åregods. Og man kan si at det et paradoks. Paradoks, para til tvei, og doks, altså til en lærer eller en mening, tver meninger, som tidjas er struja spant mot hver men som verleikan ikke struja mot hver der fylgjast Og man kan si at det paradoks, men en paradoks, det kan vanligvis forklaras. Du kan forklara en person til og så skilt et paradoks. Men vi har sånn, så halde ikke at man helt kan forklara det. Så jeg vet ikke om man kan si at det et paradoks. Men jeg halde den beste maten at da vi tok som heter vi at Gud utveler et folk, eller han utveler til og med, og hetta er vi tok som hvordan kan Gud gjøre til, og er samståndes her en fri vilja å velge. Det vi at lese Rombrevet, kapitlene 9, 12 og 11. Og han sier at kalvinister tar elsker kapittel 9, og tar som fylger Armenien, tar elsker kapittel 12, og kapittel 11 her røyner han akkurat som om at dreie sammen om, og få at her på kapitlene at passe sammen.
Hvis vi leser i Rombraun kapitel 9, vers 15, så leser vi denne setningen. Han sier jo vi Moses, jeg skal være honom nøyer, som er nøyer, og miskunne honom, som er miskunne. Så stender det ikke til han og vil, ei heldur til han som renner, men til god som miskunnar. Vers 18. Så miskunnar han ta honom som han vil, og her er han og han vil. Nu vil du si av meg, hva er han ta kæra seg om, hver kan standa vilja hans her imot. Og hatt er vers som man ikke ofte har tale om i førjon, at det er vers som vi kanskje har hodla fei under teppet og akkurat som gøy meg vekk. Men det er jo i Bibelen. Og til reisen i hesen kapitlen er at Gud taler om farao, den mannen som han reiser opp, og det sender at Gud herer hjertet hans her, så han ikke gjør etter vilja Guds. Og han forteller eisen om leirkjæresmien, og han sammenlukner Gud ved leirkjæresmien, som sitter her, og han gjør nøkker uiløt til ære, men han gjør eisen nøkker ånder uiløt til vanner. Og det ser ut som om at det er ganske flere uiløt som er gjort til vanner. Og det er Gud som sitter her og gjør det. Og vi undrer oss da, Gud, hva skulle vi gjøre? Hvordan skulle vi stå imot det til noen vilja og så videre? Og vi tar ringt vi at skilja det, og ringt vi at godtaket det. Men så kan vi lese videre. Vi kommer til kapittel 12. Og nå leser vi just det øvet. Man kan si hina, syna, akron. Kapittel 12, vers 13 leser vi. «Tog kvørt han og kallar han all herrans, skal være frelst». Og vi leser, «Hvordan skulle de kalla at han, som de ikke kom til tryggva? Hvordan skulle de tryggva at han, som de ikke har hørt om? Hvordan skulle de høre at han onker som predikar, og hvordan skulle de predikar når de var senter?» Og vi kjenner alle andre vers som har hatt her vi at Gud sier at tid må jeg kalla av Gud. Tid må jeg fære ut og konkurrere øre mennesken evangeliet. Og han gjør okken akkurat som avbyrdene for akkurat gjøren og avbyrdene for akkurat medmennesken og så videre. Og til tar først at hvordan skulle vi sammen en hest på i tingene? Det er bare i Bibelen. Og kapittel 11 her drev han sammen om. Og man kan spørre hvordan får han nå å forklare seg tingene? Og maten han forklarer det på, kan man si, er at han begynner å forklare, men så sier han bare skvært, la dere bare for å synge en sang. Det sier at det ikke lukker vel. Og han ender kapitlen ved av rykdoms, visdoms og kunnskaper Guds. Guds og utgrunnder er ikke domar hans herre, og rannsakende veier hans herre, og så videre. Han ender vi at tilbe Gud. Men vi sutja, som sagt, begge tingene vi har lært, vi sutja om Guds allmått, og vi sutja menneskens fria vilja. Og jeg personlig er jeg omedelig glad for at begge disse tingene finnes i Bibelen. Du husker deg til at du skulle valgt med den andre. Hva er det du valgt? Har du valgt at Gud skulle ha styr ødlån, styr alt, og videre roboter, og så videre? Eller har du valgt at alt avhenger av oss? Hvis vi ikke gjør alt det her, at hvis vi kikser, så kikser alt. Gud sender bare her, vi folder av hendene og hykker det. Hva er det du valgt? Jeg heldig vi kan takke Gud og pryse honom som han gjør i kapittel 11. At begge tingene er en verleik. At Gud styrer ødlån og at samståndes at vi har avbørt og at Gud sier at vi tar at tid valgte det og det så hendte det og det. Tid vil drien til ansvar. Og jeg kan ta på meg, jeg vet hukte, jeg synte nærmere at kapittel 9
Her det har nevnt det her at Gud hørte, som det lønner, han hørte hjertet av farao. Og det en hending som får fram i Mosebok, kapitel 12, og vers 20. Vi kjenner til der 12 plavene, og hos Moses sendte en plav i Israel, og han sier, hvis du ikke gest som vi sier, leder folk ikke fære, så får Gud sende til å ta plavene. Så kommer plaven, og faro opplever plavene, så leder han folk ikke fære, og plaven helder opp het, men så kjøtt som faro fære en latta, så hører han hjertet så ut, og sier nei, de slipper ikke ut av lugga. Og så leser vi hentan setningen her. Og i Mosebok, kapitel 12, og vers 20. Her sender, men Herren hørte hjertet for oss, så han ikke let Israels folk fære. Og etter at han hadde neste planene, vers 22, ta hørte Herren hjertet for oss, så han suttet ham av fære. Og vi spør, hvordan forklarer du at det er godt? Du ser denne søv opp her, men du hører hjertet av mannen, og at han har så straffet du for han, for at han gjør det. Det så det så god er? Jeg trykker vi ikke. Vi alltid at poenget i ødelnesene, eller løsnen i ødelnesene her, at hvis vi leser søvn alle i jøkkenen, og spør spørsmålet, når var det at Gud hørte hjertet av farao? Når var det? Jo, det var det sørste trutjar planer jeg vil lese om at Gud hørte hjertet av farao. Hva var det som hørte hjertet der fyrre tjejferierna? Jo, hvis vi leser Mosebok, kapitel 8, vers 15, så leser vi at farao hørte hjertet sitt. Det ser man 8:32. Farao hørte hjertet sitt. Alla de tjej første ferierna leser vi at farao hørte sitt hjerte. Og tjej det fullkomna tal i Bibelen, da farao hørte hjertet sitt tjejfer, så sier Gud, jeg skal hjelpe deg at høre hjertet ditt. Da jeg ikke kan bruke det til at du gjør min vilja, så skal jeg bruke det til det øvete. Jeg skal høre det oppåt meg, og jeg skal vise mått min at her, jeg skal såre det sånt. Og det sørste trodde jeg for henne, akkurat som blæga god han ute til som han har valgt, og her er hjertet hans oppåt meg. Og ut fra tog, alltid eisen man kan si at jeg trykker vi ikke er god her i hjertet av noen mennesker, utan at det mennesker først har valgt at her er sitt egna hjerte. Og hvordan kan jeg si at det er bare en tanke fra meg selv? Nei, då vi läser i första Timoteus 2:4 om Gud, läser att om han som vill att all människa skulle vara frälst och skulle komma att känna sannolikheten. Så grundtratchen, om vi inte skilja imska tingene, så vet jag i alla fall grundtanken att han för Gud önskar att all människa skulle komma att känna sannolikheten. Og ta god herre mennesker, og ta han gjør et uillat til vannæro, det ta god glest om damer akkurat som pøyna folk, eller gjør noe som misset noe så gjør. Nei, ta i Esekiel kapitel 33, og vers 11 leser vi, at God sier, så satt som livet, har vi ikke glede min ui, at han godløse dør, men at han vender vi. Så vi tror hjertelig Guds at han fjerde. Gud har ikke glede i at han godløser dør, men han har glede i at han godløser venter vi.
Og hvis vi lukker ikke at lærkjærasmien, så leser vi om lærkjærasmien i Jeremias bok, kapitel 18 og vers 19. Og her leser vi om lærkjærasmien, Jeremias for omlands her, at lærkjærasmien sitter og arbeider vi læreren, og en av hver lærkjærasmien som sitter og arbeider ved læreren, han ikke får noen vekkurs på seg gjort. Det tror han sitter her. Han ikke gjør en krukke som etnast. Ingen setter seg ned her at gjøre en klump og eller røyner å få det missetnast. Alt røyner å få det etnast. Og så er det eisende ved god sitter her, og han røyner å få at uillat at etnast. Men vi leser her at leire vil ikke ta som leirkjæresmyren vil, eller ta missetnast. Ta stender her og ta uillat han gjør det missetnaist. Det vil si at han atleier noe annet. Det som han atleier rikker ikke. Det missetnaist. Og da vi leser alle kapitlen, så leser vi om Israelsfolk. At de var et trakst og olige folk som stod vilja Guds imot i alle veien. Og i vers 8, her sier han vi følge, som blivet til å missetna uillat, han sier, om tid venter vi, så skal jeg enkra til ringa, som jeg har atle gjør. Så skal jeg ikke gjøre det uilladet til et vannærligt uillat. Hvis tid venter vi, så skal jeg brøyde det. Men hva sverer Israelsfolk atter i vers 12, kapitel 18, en kjær Jeremias, men de sverer, til for unga vent, vi genga etter okra ekne hoksaun, og ein og hver okra gjer etter ønda herra hjärsta sunn. Og tog sier god vi enda lærkjæsmin, fer ut, teg etter missetna i uilade, til som dagen etter halde han fer ut her, til blir harsht, missetna og gjøtt, og han sier, teg følge og prestene vittar og fer ut i hinnomsdal, som setten vi brukt som en mynd av helvete. Og han sier, teg etter vannærlige uillet her og knusa det sunter ute i hinnomsdal. Kvøy, han enda kapitlen vi, tøy te hava gjørst holsen herran og te lurste ikke etter tøy som sier. Og til eisen te som sutja i Rombraun kapittel 1, det god taler med det, taler om menneskene, de som ikke vil du ære god, og som ikke vil du takke honom, de menneskene gav han opp til noe som han ikke vil hei. Men æren hadde de valgt ikke ære god og takke honom. Så god her, og han hever alle mått, og alle myndelag, og han styrer alle hemsøvne. Vi leser i Efesosbrevene 1:11, for jeg tenker sammen her stender om god, han som virkar alt etter røye vilja sunn. Han som virkar alt etter vilja røye sunns. Så god styrer et land, men det ikke det som vi alltid gleder oss om. Vi synes at sannsyn it's my life, og vi sier I did it my way. Vi ikke at være hava store tingene, men Gud han ikke at vi skulle være som Jesus, som i Getsemane sier til, vi ikke vilje min, men vilje tøyen. Og måtte det være så at vi valgte at livet i Guds vilja og glede oss om hvor han og fyllt honom. Amen.